Velkommen til første episode av I peisestuen her på Lyd TV. Jeg heter Joakim Wester Andersen. Jeg skal være programleder i dag og i episodene fremover. Med meg i første episode i dag har vi hovedtrener Bent Inge Jonsen og fysisk trener Kjetil Wæhler. Først av alt, gutter, så må jeg spørre dere oppi all denne koronaen, hvordan går det? Jo, det går bra tross alt at vi ikke får spille ren fotball, men vi har fått trent bra. Men det er jo noe nytt. Vi har jo aldri vært borti det her før. At vi liksom får en oppkjøring på 7 måneder før tellende kamp. Og du, Kjetil, hvordan går det med deg og dine oppi alt dette her? Ja, det går fint. Det er sånn at Inge sier at jeg vet ikke helt når. Fordi vi startet på å prøve å gjøre det beste ut av situasjonen, og jeg synes det har gått bra disse to månedene vi har holdt. Så vi er positive, og gutta er godt mot, så det enn så lenge så ser det bra ut. Ja. Før vi går inn på årets sesong og mange av tingene supporterne lurer på, så bare for å bli litt bedre kjent med dere. Bent Inge, mange vet om dine meritter og hvem du er før du kom til Lyn, hva du gjorde da. Når du ikke er hovedtrener i klubben, hva gjør du da? Jeg jobber jo på en ungdomsskole i Nittedal, som der vi følger opp de som må ha ekstra oppfølging. Så det er jo det jeg gjør på dagtid. Så du er pedagog av profesjonelt yrke, så det tar du med deg kanskje inn i Lyn også? Ja, jeg har jo ikke den lærerutdannelsen sånn sett, men du får jo mye bruk for pedagogikk på begge arenaer. Mm. Det er bra, det var Kjetil. Jeg jobber jo som personlig trener etter en lang og innholdsrik karriere, så valgte jeg å gå den veien der. Jeg er jo fremdeles ivrig i forhold til trening og liker å holde meg i form, og jeg vil si det er helt naturlig at jeg kanskje går det i den retningen også, etter en lang karriere, så jeg trives med situasjonen, og jeg føler at jeg jobber mer nå enn da jeg var fotballspiller. Så det er egentlig veldig interessant også, men jeg trives med tilværelsen. Ja, så bra. Du, hold oss litt hos deg. Du forlot Lyn i 1999, tror jeg det var. Og så har du kommet tilbake til Lyn nå i 2019, det var i fjor du først kom inn som styremedlem, var det ikke det? Det stemmer det. Ja, hva er den største forskjellen på Lyn? 99 og frem til nå, da? Vi er på et helt annet nivå, og situasjonen er veldig annerledes i forhold til det økonomiske. Det merker man. Jeg har jo fulgt med Lyn i de årene jeg ikke har vært i klubben, og etter jeg kom hjem, så på utlandet og spilt i norske klubber igjen, så er det jo, har det vært naturlig for meg nå etter karrieren også, kanskje. Komme mer inn i lynsystemet, og det er veldig fint, og jeg er fornøyd med det, og jeg håper selvfølgelig at Lyn kan ta stegene opp i divisjonssystemet i årene som kommer, men det er lang vei å gå, men tilhørigheten er der fremdeles fra min side. Jeg ser at da jeg var 99, så har det kommet flere unger til, for å si det sånn. Det er blitt en stor breddeklubb. Og det er positivt. Det er mange spillere i klubben, mange dyktige, og håper at vi kan klare å produsere noen som tar steget ut i Europa med tid og stunder. Men helt klart spennende å være med på det prosjektet her. Mm. Og denne tematikken skal vi komme tilbake til. Jeg ser jo når jeg går opp trappen her, så ser jeg den store Lyn-logoen. Der står navnet ditt. Kjetil Wæhler, med familie godt plassert, så åpenbart at Lyn fortsatt betyr noe, da, og veldig, veldig bra å ha deg tilbake i klubben. Ja, takk for det. Hvis vi skal nå gå litt inn på årets sesong, det er veldig mange som er veldig spente på. Det er vel ikke til å stikke under en stol at folk var skuffet over fjorårets sesong, der vi ikke klarte opprykket. Hva er status på laget nå i dag, Bent Inge? Vi har jo forsterket troppen og laget i forhold til fjor, spesielt med tanke på spillestil og folk som passer bedre i rollene. Vi er bedre trent enn vi var i fjor.
Så vi ligger godt an, i hvert fall frem til korona, sånn spillestilsmessig og få laget til å fungere. Så kom jo koronaen, og fremdeles så har vi fått trent veldig bra. Så jeg tror vi ligger godt an i forhold til mange andre. Hvordan, når du sier dere har trent godt, hvordan trener man egentlig når man ikke får se hverandre eller være i nærheten av hverandre? Kan du beskrive det? Det blir jo, der må jo først rose Kjetil og Demba som har gjort en kjempejobb i de her koronatidene da vi har fått. Vi har trent 3 ganger i uka felles. Det vil si at vi møtes først rett ut på banen, vi går ikke i garderoben, ikke lov. Og så var det jo veldig strengt i begynnelsen der det myket litt opp, men så vi får ikke noen kontakt, vi får ikke spill, motspill. Så det blir mye deløvelser som går på spillestil, som går på passning og ferdighet, og ren fysisk. Så det er det vi har fått brukt veldig mye av tiden. Veldig bra, så skryter han at vi er bedre fysisk form i år enn det vi var i fjor, og da peker jeg på deg. Og hva er det vi har gjort annerledes, eller om ikke annerledes, hva har du bidratt med til oppladningen nå i år? Det som har vært litt fordelig nå da, når koronaen kom, er at vi, som sagt, vi har selvfølgelig kun hatt 3 økter. Belastningen har vært litt mindre, så det har gått an å løpe litt mer disse ukene som vi har vært sammen. Det ser ut som gutta har tålt belastningen, og siden vi ikke har fått spilt 2 lag eller småbanespill, så må man bruke tida godt, og da det er veldig enkelt også å løpe og komme i form, egentlig. Og jeg har tatt meg mye fra min egen karriere, vært med på veldig mange oppkjøringsperioder, og det er egentlig ikke så veldig hokus pokus, men så er helt klart at vi har gjort mer den perioden her enn det vi ellers kanskje ville ha fått gjort da, om ikke koronaen hadde kommet, for da hadde vært mer spill og taktiske ting på treningsfeltet. Så, men gutter jobbet bra, og jeg har variert med korte intervaller, lengre intervaller, hatt litt mer fokus på hurtighet og frekvens de siste ukene, så vi får på en måte hele spektret. Så, og en annen form for systematisering, ja. Hører jeg rykter om inn i dette her, kan du bare si ja, noe om det? Ja, vi har jo fått, nå har vi vært så heldige også å benytte et system som heter Katapult, hvor vi får registrert data på disse brikkene, hastighet, hvor langt de løper, og det er også fint å bruke det til, ja, til resten av oppkjøringen, i forhold til hvem som kanskje trenger litt mer løping, hvem som skal være der de hvor det skal være i forhold til sin posisjon på banen, så mye mer systematisering da, rundt dette her. Så det er morsomt å leke med tall, og jeg selv brukte systemet da jeg var profesjonell, så... Er det noen som slår deg, ja? Ja, faktisk det er det, altså. Så jeg må lure på om jeg begynner å trene litt mer. Jeg har lyst til å være med på noen løpinger selv, men det er et veldig bra nivå, og det er gledelig å se. Så, i forhold til nivået lyden ligger på, så er gutta godt trent, det vil jeg påstå. Mm. Det er ikke alle som, det er noen som har litt vei å gå ennå, men de aller fleste er veldig flinke i treningsarbeidet akkurat nå. Mm. Og du, har du slått fra deg tanken helt om å gjøre et comeback i lyndrakten, eller er det opp til han, eller er det opp til deg? Jeg tror det er nok opp til Ben Inge hvis jeg hadde sagt ja, jeg har lyst til å være med, men jeg tenkte faktisk på det for noen uker siden, fordi som sagt, da, disse brikkene vi bruker får en del data. Ja. Så kan jeg bli sånn skuffet å se at noen kanskje bør strekke seg litt lenger, og da har jeg sagt til meg selv at jeg bør nesten kanskje gjøre litt comeback for å vise hvilket nivå de bør være på. Mm. Men den tanken forsvinner egentlig ikke fort som den kommer, og det er ganske godt. Jeg tror ikke kona vil at jeg skal fortsette, så enn så lenge så holder jeg på sidelinjen. Ja, det tror jeg Lyn hadde sikkert satt lys på etter vårt comeback også, men det høres ut som han gjør en veldig god jobb, ikke? Ja, da er vi veldig fornøyde med å ha fått Kjetil inn. Han kommer inn med ny kompetanse. Det er ikke lenge siden han la opp, så jeg la jo opp før 15 år siden. Ja. Og det er klart at vi får ny kompetanse, og god kompetanse er veldig verdifullt. Veldig bra. Det er veldig mange lurer på av våre supportere, det er selvfølgelig det ene spørsmålet, og det er kommer Lyn til å rykke opp i år? Ikke sikkert det er et ja og nei, men hva tror du, Bent Inge?
Vi må jo bare håpe at vi får spilt tellende kamper. Nå ser det jo kanskje ut som vi får slutten av juli, begynnelsen av august. Men vet du ikke om det blir enkeltserie, mest sannsynlig. Mm. Ja, du tror det at det bare spilles da en gang mot hverandre? Ja, jeg kan ikke se hvordan de skal... Da må de i hvert fall forlenge frem til jul. Det går jo også an siden alle spiller på kunstgress. Ja. Men det er klart at vi... Uansett om det blir enkel eller dobbelt, så er vi godt rustet. Og jeg håper og tror at vi skal være gode nok til å røkke opp. Nå har vi god motstand i de her Bergenslagene og to Oslo-lag, så det blir tøft, men vi skal være gode nok. Er det målet? Målet er klubbens mål å rykke opp? Vi vil jo opp, ja. Både klubb, både spillertropp og trenere, så... Så, men samtidig så driver vi å bygge noe som skal vare over tid. Ja. Men det er klart at det er... Skal vi utvikle oss, så er det viktig at vi kommer opp et tak. Ja. Hva tror du om dette, Kjetil? Nei, jeg tror det er riktig. Det er mange talentfulle spillere i klubben, og for at vi skal klare å holde på de mest talentfulle, så er vi helt avhengig av å komme opp et nivå til. Det kan være... Egentlig fordi å bli også, om vi kommer opp en divisjon, men samtidig også veien er kortere fordi å forlate klubben om vi blir der vi blir. Så vi må på en måte skynde oss langsomt, men jeg har god tro på at det vi gjør nå, det vil friste mange til å bli da. Så må vi håpe at vi kommer oss opp kanskje av det neste år. Ja. For den jevne sofa-supporteren så er det ikke sikkert man har så god kunnskap om alle disse andre lagene. Vi møter, hvem er vår argeste konkurrenter i dine øyne? Jeg synes så Lysekloster er en klubb som bruker mye penger over tid nå. De rykte ikke opp i fjor, de heller. Så de blir tøff, og så har du Fana som helt sikkert blir bra. Frigg har vi jo slett litt med i fjor i hvert fall. Vi klarte å ta for Reddy også i fjor, takk kunne vi ta for alle. Men jeg tror nok 3-4 lag kommer til å kjempe om opprykk. Så med Lysekloster tror jeg det blir kanskje det nærmeste. Når vet vi på en måte noe endelig om årets sesong? Har forbundet eller noen gitt deg en sluttdato? Da må vi vite det innen da, eller? Nei, vi har ikke fått noe sånn eksakt, men jeg vet daglig leder Bjørn mener at vi får litt mer beskjed over helga. Over helga, da? Ja, så det er jo litt sånn viktig for gutta nå. Når starter vi opp? Vi er nødt til å ta et kanskje litt opphold, siden vi har hatt noe sammenhengende siden januar oppkjøring. Så da blir jo sånn spiker det endelige opplegget som blir viktig. Det er godt til ute, altså. Det er dommen fra begge to. Ja, absolutt. Ja. Hvis vi skal ta og løfte blikket enda mer, og så ser vi enda lenger inn i fremtiden. Lyn i fremtiden. Jeg tror alle supporter mener at den klubben man selv heier på skal være litt bedre enn det den egentlig kanskje er. Hvor hører Lyn hjemme i det norske fotballhierarkiet? Er Lyn en eliteserieklubb som bør ha ambisjon om å være i eliteserien? Eller er det første divisjon? Eller er Lyn blitt en breddeklubb? Liksom, tenk litt de store tankene om Lyn. Hva kan begynne med deg, Kjetil? Hva tenker du da? Hvor bør Lyn være? Jeg synes at Lyn bør være på øverste nivå i norsk fotball. Jeg husker selv på starten av 2000-tallet hvor jeg spilte i Vålerenga og møtte Lyn på Ullevål stadion med fulle hus. Det var ingenting som var mer fantastisk enn å spille derby i Oslo mot en rivaliserende klubb. Så helt klart mener jeg at Lyn bør sikte dit, men det er mange år til det vil skje. Men jeg mener at de hører helt klart i toppen av norsk fotball. Mm. Men sånn helt grunnleggende, hva mener dere må på plass for at Lyn skal kunne lykkes med dette? Vi har jo holdt på lenge med drømmen og ambisjonen om å komme opp, men vi er enn så lenge i tredje divisjon. Men det høres ut som dere har noe veldig spennende på gang, men er det noe som må på plass i en klubb for at man skal kunne lykkes med et sånt prosjekt? Økonomien er jo ikke så god i Lyn per dags dato, så det er klart det må
på plass. Så er det det å få folk som er interessert i klubben til å investere i klubben. Men som sagt, vi ligger i tredje divisjon, og det er ikke bare det å hente penger og tro at det skal gjøre oss til en bedre klubb. Det er systematisk jobbing, og jeg føler at vi er på god vei. Vi styrer, setter oss ned og ser på en plan hvordan vi skal få lyden opp i året som kommer. Så, men det tar tid, jeg er ikke noen tvil om det. Og vi kan ikke velge på øverste hylle i forhold til spillere. Men enn så lenge kan man i hvert fall utvikle egne spillere i klubben, og det tror jeg er viktig. Og det er rød tråd egentlig fra 13-14-årsalderen helt opp på AS-nivå, at vi ønsker å satse på egne spillere. Og at de får et godt tilbud i denne klubben her, at vi ønsker å være her og ta steg opp for hvert år som går. Så at, og vi håper selvfølgelig å plassere mange egne AS-spillere også. Så det er å bygge, det er å ta utgangspunkt i ditt eget nærområde. Dine egne spillere, rød tråd i spillestil, gjenkjennbart for hele klubben. Det er å bygge sakte. Det er kanskje ikke det som klinger fantastisk godt i supporterører, men det er som dere ønsker å jobbe. Ja, så styret er jo ganske klar på hva de vil. De vil jo selvfølgelig opp høyest mulig, og det er det som klubb, historie og alt. Så burde man jo komme høyere. Men det er klart sånn kontinuitet i det, det man gjør, at spillestil, lederstil, og at du får, det har vært litt for mye utskiftninger, litt for ofte. Ja. Og det er klart at den spillelogistikken som har vært de siste 3-4 årene, setter jo veldig mange spillere inn og spillere ut. Så å ha kontinuitet i større grad på spillestil også, tror jeg er veldig viktig. Arenavalg må vi nesten snakke om. Jeg har lest på ulike supporterforum, jeg har diskutert med mange i klubben, Lyns eldre, mannen i gata. Alle mener noe tydeligvis om dette. Altså, skal vi spille på Bislett, skal vi spille på Kringsjå? Valget i årets sesong har falt på Kringsjå. Vet ikke, hva er hovedgrunnen til at vi går vekk fra Bislett stadion nå? Det er vel litt sånn, året 2018. Så hadde du en fantastisk hjemmestatistikk på Bislett. I fjor hadde vi ikke noe, vi følte vi ikke hadde noe sånn kjempefordel med å spille på Bislett. Vi fikk ikke trene i forbindelse med kampene der. Vi får kun ned og spille kamper. Så det er klart at det med å ha alt på plass her nå, da vi trener, da vi skal spille, tror det blir en veldig sånn trygghet for spillere. Litt dumt for supporterne selvfølgelig, det er lettere og mer tilgjengelig nede i Oslo. Men det er et sånt sportslig, vi tror at sjansen for å klare å løpe opp med å spille her er større enn at vi kun spiller kampene der nede og ikke trener på gress. Men har du noe fysisk sett, så hører man jo at en debatt om dette med kunstgressunderlag versus gress, har det noe å si, eller hvordan er det? Nei, jeg tror at det tror jeg de fleste har fikset nå. Belastningen er såpass balansert gjennom hele uka, at det vil man fikse om det blir mye fra kunstgress til gress, men da er det ikke så mange som spiller på gress lenger. Men samtidig så gjør man seg godt kjent med banen man trener på, så vil det også hjelpe laget i serien. Det er jeg ganske sikker på. Jeg har jo trent på kunstgressarenaer og spilt kamper der hver uke, så det er en klar fordel for et hjemmelag. Så når vi ikke har gress tilgjengelig å trene på, så tenker i hvert fall jeg at da er det like greit å holde seg på Kringsjå og trene på den samme banen som vi skal spille kampen på. Så det handler litt om trygghet da, og bli kjent med alt der oppe. Og valget er jo falt. I år har man jo valgt Kringsjå. Skulle du rykke opp i andre divisjon eller første divisjon, det er aktuelt da, hvis dere fortsatt er med oss i klubben, og kunne gå tilbake til Bislett, eller tar man ikke sånne beslutninger enda? Hvordan er det? Det er vel alltid jo aktuelt. Vi må jo se på problemstillingen, og hvor vi... Det er jo en klubb som mange har en mening om, og bryr seg med, så det er klart at det er ingen del som er lost. For fremtiden, men i år tok vi et valg at det beste var her. Vi fikk et mye bedre opplegg rundt kampen. Og det er klart at å reise ned til Bislett med, så ble det veldig mye på Bjørn og et fåtal andre som måtte
med logistikk og alt. Så summa summarum så er det bedre for klubben å spille her i år. Og laget har jo falt, så jeg må bare slå seg etter ro med det. Så får vi håpe at det blir både bra for spillere, support og dere andre. Vi skal snart avslutte, men vi har bedt supporterne sende inn spørsmål. Vi har fått noen spørsmål, så til fremtidige programmer så er det fint om dere pepprer løs med enda flere spørsmål. Så vi begynner nå. Erik Sveberg Dietrix, han lurer på, det er kanskje til deg, Bent Inge, hvilke spillere mangler vi for å kunne rykke opp? Per nå så mangler vi vel en angrepsspiller til, kanskje en spiss, der vi er litt sårbare. Ellers så ser laget ganske så sterkt ut. Vi har god konkurranse i backrekka. Vi har god konkurranse og sterke keepere. Vi har en bra midtbane nå. Men skal vi ha en angrepsspiller til? Ja. Men det er vel ikke helt umulig å hente inn en farlig spiss, er det? Nei da, vi jobber kontinuerlig med å få inn rette type. Ja. Så bra. Magnus Paul Andresen, han lurer på, er det en fordel eller ulempe om det skulle bli kortere sesong med tanke for opprykk til Lyn? Da kan du også svare på det, Ventinge. Det er litt vanskelig å svare på sånn. I utgangspunktet så er det jo færre kamper å gjøre det på, men samtidig så er du flink og er i god form. Når vi starter på, så kan det være en fordel. Men du vil jo var litt avhengig hvis det blir enkel sesong, at du får noen motstandere borte, men du får ikke møte hjemme. Så det kommer jo an på hvordan lag vi møter hjemme borte, men vanskelig å svare på egentlig. Ja. Halvor Teller lurer på, hva er ambisjonene for kommende sesong? Det har du kanskje svart på allerede, vil du gjenta det kanskje? Ja, jeg kan jo gjenta det. Vi vil vinne serien og røkke opp til det vi ønsker. Veldig bra. Sara, skulle gjerne spørre deg om noe, Kjetil. Hva er dine ambisjoner som fysisk trener? Er det å ha det som jobb fremover, eller er det å bli hovedtrener på sikt som er din ambisjon? Jeg har ingen ambisjoner om å bli hovedtrener. Jeg trives med den situasjonen jeg er i nå. Jeg synes det er spennende og artig å pushe gutta på treningsfeltet og få det i god form. Og det skal jeg i alle fall sørge for, at gutta er foran hver sesong, at de er i god form og er klare til det som kommer. Så per dags dato så er jeg fornøyd med å være der jeg er akkurat nå. Ja, så veldig bra. Siste spørsmålet, det er et spørsmål som Bastionen alltid har stilt alle sine spillere, trenere og alle i alle årenes løp. Det kommer fra Aslak Arntzen, aka Party Nordmannen. Vi begynner med deg, Kjetil. Steker vi grandiosaen på rist eller i langpanne? Det blir langpanne, men det er svært sjelden jeg steker grandiosa. Ja, og du da, Ben Inge? Det blir rist. Ja, det blir rist, da. Det var godt å få svaret på det gode siste spørsmålet der. Og det var også det vi hadde tid til i peisestuen nå i dag. Så jeg vil bare si tusen takk til deg, Kjetil. Tusen takk til deg, Bent Inge. Og tusen takk til dere som så på. Så ses vi igjen ved neste episode.